Louis svalehaleplate. En enkel, men genial løsning. Forskaling og armering i ett og samme produkt. Oppfyller brandkravene med god margin. Den er også en effektiv stopper av uønsket lyd fra naboen over eller under. Louis kan brukes i en rekke typer hus, både inne og ute. Til og med i Eiffeltårnet er Louis benyttet. Under oppussingen av restaurant 58. Platene fungerer ypperlig som plattformgulv under oppføring av bygget. Louis kan legges ut på mange typer bærende konstruksjoner. Med xylomer-remser på bjelkene dempes trinnlyd effektivt. Det legges Rockwool trinnlydstrimmel for ekspansjon mot vegg. Platene tilpasses enkelt med vinkelsliper eller stikksag. Platene klikkes sammen i skjøtene. Rør til vannbåren varme festes med klips. Vannrørene legges på tvers av profilene. En betongbil er normalt nok til en full etasjeskiller. Støpingen går lekende lett. Svalehaleplaten slår flere fluer i én smekk. Louis svalehaleplater danner både støpeformen og armerer betongen. Den gir et meget sterkt og lett gulv. Ved riktig konstruksjon gir svalehaleplaten lydegenskaper vesentlig over dagens krav. Svalehaleplaten er derfor et naturlig førstevalg til etasjeskille mellom flere boenheter. Ideelt til renovering, blant annet av våtrom og gamle stubbloft med store bjelkeavstander. Produktet leveres av Tiltak AS. Innovasjon i praksis.